Så det er klart han har bare godt av å stå ute. Han blir bare bedre og bedre. Det er som en god rødvin. Han eldes med verdighet, for å si det på den måten. Så det er ikke noe galt i det. Sunnmøre i dag presenteres av Kontorsystem. Når service betyr noe. Vannmåleren fra Fagerør. Få kontroll på forbruket ditt. Rosenlund Hamn. Den friske opplevelsen ved havgapet. Tellus Karavan og Fritid Ålesund, tidligere Juro Karavan Sunnmøre. Høst og vinter betyr peisesong. Og med ruskevær ute, så er det nok mange som foretrekker å sitte inne foran peisen. For vedbilen er sesongen godt i gang allerede. Ja, vi får mye å gjøre. Vi har hatt veldig mye å gjøre allerede. Selv når det har vært 20 varmegrader og en fantastisk høst, så har folk litt panikk. Så vi har hatt utkjøringer som ligger langt foran fjoråret. Ja, hva som gjør at folk har panikk da? Nei, det er en kombinasjon av trusler med høye strømpriser og forvent og kald vinter som man hadde i fjor. Så folk vil være forberedt. Så det virker som at folk hamstrer, nesten sånn som dopapir under koronakrisen. Det har smittet over på tankegangen når det gjelder ved også. Ja, for, bare forrige helg så kom jo det beskjed om at nå går vi i møte en tid med rekordhøye strømpriser. Og nå i helga som var, så fikk vi høre at vi nesten kan tjene penger på å bruke strøm på nattestid. Er det OK med såpass mye kontrabeskjed, eller skaper det bare forvirring? Nei, altså jeg er ikke noen spesialist på strømpriser. Men det virker jo som at det er et øyeblikk som får du et skrekkscenario med kabelen som går til England, og i neste øyeblikk er vannmagasinet overfylt. Og jeg tror det vil javnes ut der. Altså. Jeg har et helt avslappet forhold til. Jeg tror ikke det blir disse der gigantprisene som jeg tror. Jeg tror det blir omtrent som på et normalår. Men i Norge så har jo vi litt tradisjoner med vær. Veldig mange forbinder jo høsten og vinteren med å fyre opp i peisen og legge seg foran med noe godt å drikke. Og gjør du det samme selv? Ja da, det er klart at peis og rødvin, det er aldri en feil kombinasjon. Så det er i grunnen sånn som vi har det, og det er derfor vi har bjørkaved, for da får du lukt, du får knittring, og du får alt som følger med bjørkaved. Ja, for hva er egentlig forskjellen på norsk ved og utenlands ved? Er det store forskjeller? Lønner det seg å kjøpe norsk, annet enn at det er norsk produkt? Ja, jeg mener jo absolutt det. Vi importerte tidligere mye ved fra baltiske land, Russland blant annet, eller i tillegg. Og forskjellen er at det er kunstig tørker. Man setter det inn i tørkehus, og så bruker man kanskje 2-3 dager på å tørke det frem. Mens den veden vi kjøper, den står i frisk natur ute på Finnskogen og tørker gjennom hele året. Og da blir den tørr på en annen måte, for den tørker innenifra og ut. Mens ofte når det er veldig mye vedlevering fra Østeuropa, så blir det hardt tørket. Det er akkurat som tørrfisk. Altså tørrfisken er best i Lofoten, fordi at den tørker innenifra og ut. Det er kombinasjonen av regn, og vind, og blåst og sol, som gjør at den tørker på den rette måten. Og sånn er det også med ved. Hvordan påvirker det da selve brenningen hjemme? Da? Nei, det gjør at du får det mer stabil. Du vet at det er den ved du får, det tørr hele veien. Du soter mindre, lukter bedre. Så etter min mening i hvert fall, objektivt kan man sikkert diskutere, om det er subjektivt skal jeg være usikker på, men etter min mening så er det klart kvalitetsforskjell på naturlig tørka ved og den som er kunstig tørka. Nei, det er jo forskjellige måter å se det på. Du kan si at den veden som selges i Norge, den er i utgangspunktet garantert at du er under 20% fuktighet. Det er liksom norsk standard. Og vi tar jo prøver av all ved som kommer inn. Og i år så ligger den fra Finnskogen på ca. 15-16, og så går det gradvis nedover etter hvert som det står og tørker. Men da er det en fin og god tørr ved. Det du som bruker kan se på, det er for eksempel å kakke dem mot hverandre. Og da kan du høre en god klang. Et annet triks, det er for eksempel å ta en saloflaske. Nå er denne nesten tom, der, men jeg vil kanskje litt å gå på. Jeg vil teste. Jeg har vært demonstrert så mange ganger. Og så blåser du på motsatt side. Og da ser du, du kan nesten begynne å nørve musikken. Så bra blås var det. Så da ser du at det skummer på andre siden. Og det betyr at
lufta du blåser går gjennom hele veden i midten. Og det er et godt tegn på at den er skikkelig god og tørr. Så det kan vi gjøre hjemme hvis, at vi tørker, hvis man hogger og tørker egen ved, så er det bare å ta et salotriks? Ja, salotriks er det alltid, slår aldri feil. Det viser at den er tørr i sentrum, sånn som her. Så helt til salo på midten, og så blåser det fra motsatt side. Da ser dere at det blomstrer på andre siden, det betyr at lufta gikk gjennom. Og rundt oss nå her så står det masse sekker med ved. Hvor mange kilo kan vi anta at det er inne i varehuset dere akkurat nå? Nei, nå hadde vi vært helt tomt til helga faktisk. Kom en trailer nå klokka 9. Så nå er det en 2000 sekker, 2500 sekker, men det kommer en ny bil på onsdag, det kommer en ny bil på fredag. Så bare denne uka her så kommer det en 10.000 sekker. Så det, og det går like fort ut igjen, det er det som er det gale. Og det har jo litt forskjellige størrelser på sekkene og sånn da. Hva er det folk handler mest av? Nei, det er jo litt, de fleste, nå er det blitt vanlig med 40 liter, det er sånn som det standard som du finner på bensinstasjoner. For det veier ca. 15 kilo, det kan folk bære. Det er en greie å ta med seg inn, altså, så det er det som er hovedmengden. Men noen velger å kjøpe 1000 liter og så løder de opp og stabler, så de har en V-stabel som i gamle dager i garasjer eller på utsiden av huset. Så det er litt sånn smak og behag, men det samme ved igjen. Men hvis vi går inn i det som vi kanskje kan kalle for veldig mange i alle fall, da, en drømmevinter med masse snø, går det an å stable veden ute, eller må man ha det inn da? Nei, det går fint an å stable den ute, bare at den er litt skjermet for snø og regn. Så det er klart han har bare godt av å stå ute, han blir bare bedre og bedre. Det er som en god rødvin, han eldes med verdighet, for å si det på den måten. Så det er ikke noe galt i det.